Takk, president. I min rolle som stortingspolitiker i næringskomiteen så møter jeg ofte næringsaktørene på besøk rundt om i landet. Og temaet er selvsagt næringspolitikk og hvordan jeg skaper konkurransekraft. Og de aller, aller fleste i næringslivet er svært opptatt av en samferdselspolitikk for å skape konkurransekraft. Og regjeringen får altså lovord for den viljen til å satse på det forfallet som har sitt på riksveinettet. Og det er jo ikke tvil om at det er et gigantisk vedlikeholdsetterslep etter den rødgrønne regjeringen. Over 1 milliard i året er blitt forfalt og tatt inn igjen nå i det nye budsjettet som ligger her i dag. Det er også et stort vedlikeholdsetterslep etter at den forrige regjeringen overførte mye av riksveinettet til fylkeskommunene. Og det har jo skapt store utfordringer for fylkeskommunene. Men dette arbeidet som regjeringen gjør, det blir lagt merke til, og jeg synes det er grådig kjekt å høste og lovord for dette når vi er rundt i landet og besøker ulike bedrifter. Og så hører jeg her at det er svært mange her som er kritiske OPS. Og jeg er egentlig veldig begeistret for at jeg i denne proposisjon 1 kan se, proposisjon 1S kan se at Sotrasambandet er et OPS-prosjekt. Jeg kommer fra regionen som får dette etterlengte sambandet på plass som et OPS-prosjekt. Og næringslivet i regionen og innbyggerne i regionen er begeistret for at vi endelig kan klare å få meisle ut kursen for dette særdeles viktige prosjektet, for, ikke bare for regionen, men for hele samfunnet. Det er et stort og viktig næringsliv i regionen og har en betydelig eksportverdi. Så nevnte Magne Rommertveit at det var kommet et dokument 8-forslag om å få mer gods fra land til sjø. Temaet er grådig viktig, men jeg har fått med meg at statsråden og regjeringen er i full gang med et slikt arbeid, og er begeistret over at regjeringen har tatt fart i denne saken her selv, og i dette viktige arbeidet. Både i samferdselsdepartementet jobbes det med dette, men også hos næringsministeren, der det jobbes med en ny maritim strategi på dette feltet her. Og jeg er begeistret over at flere departement støtter opp under dette arbeidet her, og meister ut en ny kurs for dette viktige arbeidet. Det er betydelig mye som har forfalt av konkurransekraft for både handelsflåten, men også for kystflåten. Så det at man har fokus på dette, det synes jeg er veldig, veldig, veldig bra. Slik at vi kan få mer gods fra vei og over på sjø, på veier langs Vestlandet som har et betydelig etterslep på vedlikehold. Så et godt fokus her, det setter vi veldig stor pris på langs kysten. Så med ny maritim strategi og den satsingen som har vært gjort på arbeidet med å få mer gods fra land til sjø, det setter vi langs kysten på stor pris på. Takk.